Hvordan ser du horet til polske? Dut, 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 dut. Det er Jonny. Å, det er Jonny. Hva du vil da, Jonny? Jeg vil. Skulle du ha penger nå igjen, Jonny? Ja. Jeg visste det. Kan du selge penger, mamma? Ja, ja. Hvor mye skal du ha da? Nei, en kvart. Det er millioner vil holde. Det vil du, ja. Altså, denne uken, tenker du på da? Ja, bare i dag. Å, bare i dag. Ja, det får gå greit da. Ja, jeg sender deg i posten, jeg. Ja. Ha det. Nå vil jeg fære til Mexico. Fære på tur til Mexico. Der skal jeg kvile i sola. Og prøve å komme på rett kjør. Nå er det punkt om finale. Du kan prøve å smette på brødskivene i kjør. Woho! Nå. Du ville forrette meg til skogen. Du ville forrette meg til Mexico. I was just in the other end of Santa's miracles. Hola, Faro, Mexico. Now I introduce you for